Det er som en oppdatert jakkass på sosiale medier og YouTube, sier Kaja Kristensen om nettsiden worldstarhiphop.com som inspirerer ungdommer til å bruke vold. Som leder ved Ungdommens Hus i Alta har hun daglig omgang med ungdommer. På nettsiden legges det ut videoer fra drøye hendelser. Slåssing er en stor del av fenomenet, men også videoer av seksuell trakassering og rasisme. Den siste tiden har Alta opplevd flere episoder hvor ungdommer har planlagt slåsskamp via sosiale medier, for deretter å legge ut videoer selv. Kristensen sier at ungdommene blir tydelig inspirert av internettsiden. I tillegg til vold, så kan videoer av personer som er filmet upassende eller generelle slemme hendelser legges ut. Publisering ene skal være mest mulig grenseoverskridende, sier Kristensen. 70 saker på ungdom under 18 år. Vi jobber med flere saker som er tilknyttet videoen i Alta, sier politioverbetjent og seksjonsleder ved Alta lensmannskontor, Svein Tore Nilsen. Han synes det er vanskelig å gi et konkret tall på hvor mange av sakene som knytter seg direkte mot videoene, men så langt i 2018 har politiet i alt da 70 saker på personer under 18 år. Det er en svært uheldig trend. Jeg tror ikke unge mennesker forstår konsekvensene av slike hendelser. Det som legges ut på nett blir der for alltid. Da kan det få konsekvenser senere i livet, sier politioverbetjenten, som er overrasket over hvor lite de unge tenker på egen fremtid. Han sier politiet trenger hjelp fra foreldre, kommunen og de som møter ungdommene utenfor skoletiden for å håndtere denne situasjonen. Tror ikke foreldre har oversikt, Berit Skog, førsteamanuensis emerita ved NTNU, er ekspert på unges bruk av sosiale medier. Hun kjenner ikke til nettsiden worldstarhiphop.com, men hun har likevel merket seg denne trenden blant unge. Videoer med slåssing er blitt en trend som utvikler seg i sosiale medier. Det er typisk trender å vise noe nytt, og ungdommene får en mulighet til å vise at de følger trenden, sier eksperten. Les også, jentene slåsser på grunn av blikking i skolegården. Les også, her får ungdommer spasmer av livsfarlig stunt. Skog synes trenden minner om blikking fra tidligere i høst. Den innebar at noen ble fornærmet av blikket noen la på dem. Det førte til slåssing som ble filmet og lagt ut på internett. Sosiale medier er en arena for å rekruttere noen til de interessene man selv har, sier Skog. Kaja Kristensen tror ikke foreldrene har kontroll på hva barna deres inspireres av. Jeg tror ikke foreldre har oversikt. Det kommer de aldri til å få. Nettsidens retningslinjer oppgir at de kun er til for de over 18 år, men det kreves ingen legitimering eller godkjennelse for å gå inn på siden.